har egentlig bare kunnet kontrollere på den siste runden. Det er rett og slett veldig krevende å slå Therese Johaug på tre mil i denne løypa når hun er i form. Ja, men nå er hun veldig, veldig sliten. Og det er vel greit å vinke litt nå, bruke noen sekunder på å komme seg litt. Kjøre litt Northug-skuespill, later som om helt i kjelleren. Ja, jeg tror likevel Therese er glad for at hun ikke har en par løpere rett rundt seg inn på stadion her nå. Det blir vanskelig å hente inn i en spurt nå. Nei, nå er det tid for å nyte de siste meterne her. Hele stadion venter på Therese Johaug, som runder inn i dette øyeblikk. Med Holmenkoll bakken da, litt til venstre for seg, og skal gå over flagget hele veien her. Det blir drøyt. Det er flagget i 400 meter. Og så kommer Kowalczyk, og bak der så er Ishida på vei opp. Steira hektet av. Hvordan går det med Weng? Ja, Heidi går, forbi Ishida her, og har en sjans på å sjekke alene. Bare to sekunder. Bare to sekunder. Se på Heidi Weng nå. Jeg tror Heidi kan ta tredjeplassen her. Skal normalt sett være litt raskere enn Sjekaleva på oppløpet. Ja, Sjekaleva er stiv, men hun er god i lett terrenget. Men Heidi er litt raskere. Biter tenna sammen. Angrer kanskje litt på at hun tok mot det flagget som var tidlig nå. Og tror det ikke var enda litt større i hvert fall. Ja, man pleier å få flagget på selve oppløpet, men det går hele stadionområdet her. Det er i overkant selv for prinsessa fra Dalsbygda. Hun har krefter til det også, Therese Johaug. Og hun klær det norske flagget. Vi kan ta med den kraftgreia der også, tror jeg. Den holder uansett. Ta med målseil og alt her. Vi ser jo at Justina Kowalczyk fortsatt er på mange hundre meters avstand av Therese Johaug. Ja, hadde en drømmedag her under VM for to år siden, Therese, men det står ikke så mye tilbake for det løpet gjør her i dag heller. Det har vært et fantastisk løp. Hadde nesten hatt tid til å ha med seg det flagget på hele siste runden. Og tusenvis av tilskuere hyller henne. Han har vært i en helt egen klasse i dag. Satte tempo helt opp fra start og har bare smadret alle konkurrenter. Ja, hun gikk fra nesten i den aller, aller første bakken og ga bare full gass fra meter 1 på denne tremila. Vært helt suveren for en maktdemonstrasjon av Therese Johaug, som er enormt populær i Holmenkollen. Og så vinner hun her igjen. Og bak der så er det fortsatt Sjekaleva som er nærmest, men Heidi Weng er bare 3-4 meter bak her. Vi kan få en norsk jente til på pallen. Ja, se bak her. Vi nærmer seg nesten Kowalczyk litt da. Men Weng har 10 meter opp til Sjekaleva. Hun må virkelig grave dypt nå hvis hun skal ha henne på pallen. Ja, kjempegodt nå. Hun må komme helt opp i ryggen inn i den siste kjøringen. Den går kraftig og godt, fortsatt den russiske jenta. Kowalczyk har rykket fra resten av feltet. Det blir en sikker andreplass i hvert fall. Han var med på råkjøret til Johaug de første kilometerne. Men selv Kowalczyk måtte gi opp ganske tidlig. Men hun kom til seg selv igjen og rykket fra resten og blir nummer to. Og Sjekaleva har fortsatt 10 meter på Heidi Weng. Ja, det blir fjerde, tror jeg. Ja, men Ishida kommer. Det kan bli femteplass også. Ishida har litt å gi på de siste meterne. Men Heidi Weng, hun selger seg dyrt og blir nummer fire. Akkurat som på tre mila i VM i Val d'Isère. Bra innslag av Heidi som berget fjerdeplass. Men ingen kunne gjøre noe med verdensmesteren fra tre mila her i 2011.